frokost. Olav, har du husket matpakken din? Å nei, den holdt jeg på å glemme. Det skal jeg være. Ha det bra, jenter! Ha det! Dere vet at naboen til Inga ble skadet da det smalte opp i forrige uke. Det er trygt å jobbe der. Men pappa har ikke noe valg da. Nei, vi må da. Kom igjen, jenter! Smør og flest, det er det gamle, vet du! Ja, jeg hjulte noen gang! Pissepotta til farmora mi var bondbryst! Steinhardt! Fiss! Fytterakker! Beklager, varmt hvis det er mye verre være med i felten, og lære om forretningslivets kultur og etikett. Men bestefar, hvem er det egentlig vi skal møte? Vi skal møte min gode venn, direktør Johan Lauritz Sundt. Han som drev fyrstefabrikken på markedet. Nemlig! Sammen skal vi diskutere den kommende jernbanetraséen. Og forsøke om mulig å få den ned hit. Til Nikland. Tenk deg din navn. Så mye lettere det skal bli å transportere varen. Personlrafikk med dannede folk fra byen. Det gjelder å finne de rette allianser med gode Ferdinand. Tenk, kan det ikke være fint å få besøk av sosialiteten her ute i provinsen? Unge pikebarn uten kumøkk under neglene og lopper i håret. Jeg skjønner hva du mener. Så pen og danna han der Ferdinand er. Nesten som en prins. Det har vært noe for deg, Elvira. Du, Carl? Ja, kanskje deg i hvert fall. Men hva med meg da? Ja, ikke sant? Nå ser du på sånne som oss, dessverre. Å jo da, jeg så det nok. Han er på knea til deg, Elvira. Jeg skal vente på at jeg er helt på knea til deg. Nei, jeg er ikke det. Jeg er i flakk på knea. Ja, det er du nok. Tenk om prinsen kunne komme hjem og banke på. Spørre pent om søstra mi fikk være med og gå. Og så fikk jeg være ansann og gå 4 meter bak. Og drømme litt forsiktig der i ro og mat. Herregud, jenter, hva vi forsøker!
Gir oss deres mulighet til en latteriasjon. Vi produserer
han som får profitten. Han har ikke mye tanke for vår arbeidssituasjon. Det hullet jeg ikke hett i året, hullet trykte grønn. Vi skal på samme strekk i våre sleipe direktør. Så produksjonen stoppet, i våre fysselig troppet. Så skal han opp og kjempe på at pengen ikke bød. Vi blander oss, mor og far, som en paramin. Antimonsumtid og farme til en giftig vrin. Sand og tunge løfter. Nok en gang ligger det rett med leveransene, og vi har et helt lass med varer som skal leveres på fredag. På fredag? Om det ikke rekker det, tror jeg det blir litt nattarbeid mot slutt av høyden. Nei, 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 det er et dårlig forhold her om dagen. Du syker av dette, Pernilla og Frida kollapser dette, og minstebåndere tenner og hår. Du blir nærsynt på pluggerne. Du har lovet bedre lukkene før, men hvor blir de av? Konjunkturen er dårlig, og selskapet har ikke den nødvendige likviditeten til å utbedre dette nå. Men se om å få vekk denne soven igjen, så vi rekker leveranse i fredag. Ellers tror jeg vi blir nødt til å halvere lønn deres. Halvere lønn! Halvåken, det kan vi da ikke gjøre! Nei, det er din skyld! Men om de ikke vil ta arbeid på pengene, så kan de ikke bare få lukket da. Nei, da ser han knappere den formasjefen din, for jeg har stappert med den hånden min. Jeg har fått tak på den spritten din også! Stapper han i hånd på flere øre, da! Det er som du tenker på er likviditeten på mitt fulle. Come on!
har engasjert oss til ball, egentlig. Skulle tro de kunne ha importert noen sånne proffer fra byen. Men de synes vel sikkert det er charmerende, da, med de kommuniserende mennesker. De er så charmerende! Hva med en wienerbass? Eller en kvadrille fra København? Hva kan dere ikke tro? Nei, man kan ikke vente nå, litt annet. Er han en punchball? Ja, men se så fantastisk hage! Nydelig! Og så gitt sånn nydelig vær vi har i dag! Ja. Nå kjenner jeg mett, altså! Den desserten var utmerket! Og hovedretten også, må jeg si! Ja. Hvor er mannen din i dag, da? Nei, han er og tar en sigar med herr Jeppesen. Men han kommer snart. Ja. Hvordan heter igjen? Hagbart. Hagbart, ja. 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 Lenge siden jeg hilser på Hagbart. Ja, det blir hyggelig. Ja, man ser ikke så mye til han. Nei. Han kommer. Det er det. Ja. Ja. Får man nyte hagen så lenge, da? Ja. Utsikten. Nei, men da har du ny kjole. Denne gamle her? Ja. Den var gitt så mye. Ja, men der er han. Hagbart. Der er du, Hagbart. Jeg og Tutta har vært på Christiania-helgen og sett på teater. Ja, det var helt fantastisk. Akkurat. Vi har akkurat vært på bryllupsreise i Russland! Ja, i Moskva! Og vi har både innrutt i champagne og kaviar! Og vi har hedersgjester, innbydet av Saren ham selv! Ja, ja. Apropos kaviar, husker du den gangen tjeneren din falt og mistet alle glassene med kaviar? Jeg lo så godt, jeg har korsettet mitt sprakk om! Ja, akkurat. Ja, vi har nettopp kjøpt et nytt hus. Til vår kjære Ludvig von Spa. Ja, men og jeg visste ikke at de hadde en sønn. Nei. Han er vår ilder. Ja, burde han komme opp, så går vi og pudrer nesen. Ja. Og ja, det trenger. Jeg tar litt molte. Ja, det trenger. Kjære gjester, det er sitt et hyggelig lag på denne sammenkomsten. At jeg rett og slett glemte å takke for maten. Og som seg hør og bør, må det gjøres på vers. Spill opp! En suppe av kjørvel og vaktelens sjø. Litt sager av kjerri og duftende brød. Til mellomrett kom slitt en gravende laks som svømte i sø. Og det var jo flaks. For efterslitt fisk er det dyr vi kan lagt. Og bjørnen fra Nordmarkes skogen den smakt. Av blåbær, av multe, av furu og gran. Med sausjup og portvin og kraft med safran. Der påbakket oster av krevende sort, med rødvin fra Italien og himmelrikets port. Vårt punktum var pudding fra England, så visst. De lukket våre mager, og vi var velbespist. Skål! Vil jeg si mange takk. Sunt vin, kom opp. Kjenne på penger, ikke før. Vi
jeg kan se, så er direktøren her i egen høye person. Har du noe å komme med, direktør Sundt? Eller skal vi fortsette med aksjonen vår? Vi i ledelsen følger deres aksjon med den største bekymring. Dere stiller høyt, mine damer. Også fabrikkeier vil ikke jeg la meg presse av slike ulydige aksjonsformer. Men likevel skal jeg som medmenneske komme med visse innrømmelser. For jeg har hatt en glede av å ha en samtale med baron Wedel Jarlsberg oppe på verket, og hans sønnesønn Ferdinand, som lærte et godt ord for allmuen i bygden. Godt ord. Og derfor vil vi nå kunne tilby dere følgende. Vi installerer ekstra belysning i lokalene, samt maler opp veggene i lyse farger. Ja, nå skal det liksom skje, hva? Om 100 år? Ja, om 100 år! Nei, nei, dette vil skje allerede til helgen. Ja, og hva med lønn nå da? Skal vi fryse av oss fingre her? Ja, vi fryser av oss fingre. Stille! Vi skal installere 2 ekstra etasjeovner før vinteren. Vinduene reparerer vi, og vi setter inn ekstra luker til lufting. Ja, og hva med lønn da? Ja, hva med lønn da? Lønnen deres vil øke med 20 øre per dag for samtlige ansatte. Så nå håper jeg vi kan berge tennstikkfabrikkens fremtid og sikre de leveranser som nå henger i en meget tynn tråd. Nei, dette var saken. Direktøren kom hjem så mange leveranser av bare vitt. Vi skal nok få se på fart på fleskesutt. Men først, så synes jeg vi skal ta oss en alvorlig fest. Eller hva, folken? Ja! Kaffe og kær til alle. Og noe ekstra godt oppi kaffen. Skyter omkring, svovel og møkk, kloakk og høgg. Jeg har i stuvannet til øyjern i sør. Den botter seg gjennom vår dag. En livsnerve for både åker og eng. Selv om den stinker, er skitten og smak. Å, nittedag!
fylkesmann, ordfører, kjære alle sammen. Så hyggelig å være her sammen med dere i Hakadal og i Nittedal. Jeg synes det var utrolig imponerende å se på dere opptre her i sted. Tusen takk skal du ha med å ta en applaus til. Det var utrolig bra spilt også av orkestret, og kjempefin innsats. Det var jo litt varierende vær mens de holdt på. Men du kunne ikke se det på dere i det hele tatt. Det var liksom full innsats fra begynnelsen til slutten, så det var knallbra og gøy å se på. Nå har vi altså kommet til siste stoppetrending på fylkesturen vår i Akershus. Vi har opplevd mye nå i Nittedal i dag. Og selv om været kanskje ikke er helt sånn optimalt, så har det vært utrolig hyggelig å være på besøk hos dere. Fortellingen om fysikarbeiderne i Fyr og Flamme var en skikkelig musikalsk opplevelse. Da ble vi jo tatt med i historien fra det øyeblikket vi kommer inn på gårdsplassen her oppe. Takk også til vertskapet, familien Ferdi, for at vi fikk lov til å komme på besøk. Jeg tenker at hvis de klarer seg uten paraply, alle de andre skal opp etter, så må jeg klare det, ja. Ved Sørlig skole hadde vi også en annen fin musikalsk opplevelse, da vi møtte de 60 unge filonistene i Slattum Bulls, under entusiastisk ledelse av Berit Kardas. Har barneskoleelevene lært seg å spille fiolin og synge. Og her var det masse spilleglede når de framførte en god gammel dømdømslager. Kultur er en viktig del av et samfunn, og det er lett å forstå at dette også gjelder her i Nittedal. At dere nå har startet byggingen av nytt kulturhus, betyr at dere ønsker å satse enda mer på kultur. Vi heier på dere, og ønsker dere lykke til med prosjektet. Det er også viktig at, tydelig mener jeg, at barn og unge er viktige bidragsytere i Nittedalssamfunnet. På Sørlig skole så hadde kronprinsessen og jeg en fin samtale med 13-åringen Nora Strutt. Nora er med i barn og unges kommunestyre, og en av de mange engasjerte ungdommene som jobber målbevisst for at Nittedal skal være et godt sted å vokse opp. Og hun holdt en helt profesjonell redegjørelse for hva de foretar seg i barn og unges kommunestyre, på vegne av de andre som også var til stede av arbeidet av alle de andre. Vi fikk også høre om prosjektet Takknemlighet. Dette er et opplegg der ungdommer som av en eller annen grunn har et forhold til Rutebanken, samler penger og bidrar til utsatte barn i Ungarn for å komme på sommeren. Og gjennom det prosjektet så får de vært med både på å gjennomføre arbeidet liksom fra begynnelsen til slutt, men også mulighet til å bli kjent med en annen kultur og et annet land og utfordringer til de ungene. Ofte så er det ikke så mye som skal til for å skape endring. Det fikk vi se da vi besøkte Miljøhuset Gnisten. En vekstbedrift som driver med blant annet gjenvinning, redesign, kalkinedrift og bruktbutikk. Og det var en bra gjeng med engasjerte, positive og humørfylte ansatte. Med litt bistand og tilrettelagt arbeid har de fått en jobb å gå til og en mulighet til å bidra. Dette er positivt, ikke bare for dem som jobber der, men også for alle som bor i Nittedal og alle som er på besøk. Det var ganske vanskelig å få med seg Mette ut igjen av den bruktbutikken, så vi klarte det til slutt. Gnisten er en del av kommunens grønne profil, og for oss som er glad i naturen og opptatt av å ta vare på den, så har det vært fint å se at dere får dette til. Vi hilste også på alles skihelt Bente Skari og Milklubben ved Lavon i skogen ved Sørlig skole.
Idrettsklubben har gjort noe med frafallet fra SFO, som blant annet skyldes at mange unge satt inne foran PC etter skoletid. Noe som også er kjent for oss ute i Asker. I dag er hele 140 barn med i Nilklubben, hvor de får allsidig fysisk aktivitet for å oppleve både glede, lek og fysisk mestring. Og bli glad i å bruke naturen, og de var ute uansett vær. Barna på Sørlig skole kan jo bokstavlig talt gå rett ut av døra og inn i skogen, og det passer jo bra i kommunen der storbyen møter meg. Da er fylkesturen vår dessverre over for denne gangen. Vi sitter igjen med veldig gode inntrykk fra seks kommuner som vi har besøkt i Akershus. Natur og kultur, næringsliv og utdanning, frivillighet og skaperkraft. Vi er takknemlige for at vi har fått treffe så mange flinke og bra folk som bryr seg om hjemstedet sitt og som er opptatt av å skape en fremtid der hvor de bor. Tusen takk for at vi har blitt tatt så godt imot på alle stedene vi besøkte. Og takk til alle som har stått på for å gjøre turen vår så innholdsrik og bra som den ble. Og en spesiell takk til alle dere i Nittedal for den flotte mottagelsen vi fikk hos dere. Da vil jeg på vegne av Nittedal kommune få lov å takke kronprinsparet for besøket. Dette er en rykende fersk bok på Nittedal. Vi har pakket den inn fordi vi var litt bekymret på Petra, så det er litt plass rundt, men det er en rykende fersk bok på Nittedal. Tusen takk for at dere kom til oss. Thank you.